Hallo, hallo alle sammen. Kan dere høre meg? Lyden på? Det høres ut som det. God kveld alle sammen, og hjertelig velkommen hit. Jeg heter Marie Sneve og nestleder Rødt. Tusen takk for at så mange kom på så kort varsel. Vi annonserte jo det her for ikke veldig mange timer siden. Vi må også si tusen takk til Ingensted, som egentlig har stengt i dag, men som har både åpnet og fått folk som har lyst til å være på jobb i kveld, for at de skal kunne ha det arrangementet. Så tusen takk. Og tusen takk til alle dem som skal delta på scenen i dag. Jeg regner med at vi er mange som sitter med mange følelser i dag, rett og slett. Det har vært en uke med enormt politisk drama på høyt nivå, som fikk sin foreløpige avslutning i dag, men som vi nok alle er enige om at er ingen avslutning, men egentlig en start på den store politiske jobben som er for samfunnet vårt fremover. Vi trodde det var fint for folk å samles allerede i dag, selv om de tingene vi skal diskutere nå kommer til å bli diskutert i ukesvis, og sikkert månedsvis altså. Men at det er fint å møtes i dag for å få rettet noe av det engasjementet og noe av den mobiliseringen som vi ser nå mot noe felles fremtidsrettet arbeid. Og det har vært de siste ukene, for folk som følger mye med på nyhetene, så har det vært veldig mye kommentatorer som har kommentert, veldig mye eksperter som har snakket. Og i mitt hode så er det de holder på med, det er liksom det motsatte av litteratur. Og av og til noe som kan få hjernen din til å nesten gå i stå. Så før vi skal ta tak i den politiske debatten, så har vi lyst til å lufte hjernen våres litt med litt litteratur. Vi har på veldig kort varsel fått forfatter Amalie Kasin Lerstrang til å lese et dikt for oss fra hennes bok som kommer i april, som heter Vårs, og jeg gir da ordet til Amalie. Vær så god. Takk, takk. Da skal jeg lufte hjernen deres. Men det handler litt om krangling. Klassekampen lå i kjelleren til bestemor og gulna. Arkivert i pene stabler siden 70-tallet. Bare de beste ble klippet ut og hengt på kjøleskapet. Den aller største ære under en sitronmagnet. Dronningbien satt i stolen med brillene på. Sukka mens hun leste. Rista på huet. Krombøyd av osteoporose. Mantraet på en hustavle. Fred er ei det beste, men at man noget vil. Alle i familien hadde veldig høye stemmer. Alle i familien med veldig høye stemmer hadde fått den høye stemmen fra henne. Pappa ropte, og onkler og tanter ropte, og bestemor ropte. Beinskjørheten satt ingen stopper for det. Den klokeste gir seg først. Det man roper til må man være veldig glad i. Det finnes en pennetegning av henne. Hun vasker noens kontorpult med en klut. Hendene, håroppsatsen, nakken. 14. februar 1989, Notodden 10:04. Som om avispapiret i kjelleren skulle redde oss fra noe. Verne oss under et angrep. Brøfe oss ved en krig. Krigene kom ikke. Da hun døde, kastet vi avisene. Hva skulle vi ellers gjort med dem? Med den umulige oppgaven hun ga oss siste gang vi så henne. Dronningbya åpna munnen og sa: «Igjen og igjen blir jeg overbevist om at det som er viktig for meg må bli uttalt, sagt og delt, selv om jeg risikerer at det blir ødelagt eller misforstått på veien. Hvordan ser din farge rødt ut? Så er det kanskje umulig, men jeg leter etter svaret for deg.» Slik fargen er for deg. Takk.
Tusen takk, Amalie. Da skal vi altså ha en samtale, og jeg vil også så klart ønske velkommen til alle dem som med på internett, for dette sendingen her streames fra der oppe fra, så hei til internett. De som har kommet hit for å diskutere det her med oss i dag, det og dere kan komme på scenen mens jeg sier dere, det Martin Henriksen, som stortingsrepresentant fra Arbeiderpartiet, Kari Elisabeth Kaski, som stortingsrepresentant for SV, Bjørnar Moxnes, som stortingsrepresentant for Rødt, og Mari Skurdal, som feature-redaktør i Klassekampen. Og til å lede alle disse kloke menneskene fremover, så har vi fått redaktør i Manifest-tidsskrift, Ellen Engelstad, og jeg gir ordet over til deg. Tusen takk. Ja. Velkommen alle sammen. Hyggelig at så mange kom og plutselig hadde tid en tirsdag kveld. Vi er altså samlet her fordi det har vært en spesiell, holdt på å si uke, men det har vært spesielle 11 dager i norsk politikk. I dag gikk Sylvi Listhaug, som vel må kalles Norges mest kontroversielle politiker, av som justis-, innvandrings- og beredskapsminister. Og denne krisen som vi har hatt i norsk politikk de siste dagene begynte altså med at hun publiserte et innlegg på sin Facebook-side den 9. mars, hvor hun skrev, citat, AP mener terroristenes rettigheter er viktigere enn nasjonens sikkerhet, lik og del. Dette ble oppfattet som at hun anklaget både Arbeiderpartiet, men også resten av opposisjonen som stemte for forslaget, omtrent for Landsvik, og hun oppførte seg litt som et nettroll, og dette bildet, jeg kan også nevne at denne teksten var som, sammen med et bilde av jihadister, maskert skumle folk fra en krig i Midtøsten, kanskje. Og jeg tenkte jeg kunne begynne da med representanten for partiet som ble angrepet den posten, Martin Henriksen, som stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet. Hvordan var reaksjonene først på dette i Arbeiderpartiet og så AUF? Altså, jeg tror alle som enten venner med Arbeiderpartifolk eller AUF-er, eller har AUF-er eller Arbeiderpartifolk i feeden, eller så den selv antageligvis de fleste her i salen, reagerte ganske sterkt på den posten. Det jo både på grunn av den enkeltposten der, men også fordi at det har bygd seg opp over tid, et mønster, en frustrasjon. Og det er bare, altså det har jo vært 11 helt sinnssyke dager, helt jævlig egentlig, for veldig mange, og særlig for de som var involvert, som var på Utøya, som kjenner folk som var involvert. Men bare, jeg står egentlig igjen med sånn, to ting etter hele denne debatten. Det første er, egentlig et veldig sånn intenst ønske om at de som nå sier at det her bare var et politisk spill, og at man bare har reagert på den Facebook-posten, da. Det var jo bare en Facebook-post, og si at det liksom Arbeiderpartiet og andre da, har bare utnyttet det her, egentlig forstår hvorfor de sterke reaksjonene kom. Hvorfor det var så følelsesmessig for både Arbeiderpartifolk, alle AUF-er også, men det er fordi det vekker en veldig rå og naken frykt. Jeg tror ikke jeg trenger å fortelle folk om det, men det er rett og slett fordi at man er veldig redd, og så kjenner det liksom dypt inne i hjerterota og magen, om at man er redd for at det her er en del av et mønster som da skal vekke til livet noe som gjør at det som skjedde kan skje igjen. Altså, hvis vi summerte en brutal setning, så er det at jeg og andre er redd for at folk kan bli skutt igjen. Det er jo den ærlige, nakne reaksjonen. Og så, det er ikke en del av et spill. Og da, det er derfor de reaksjonene er sterke. Det er derfor den blir ekstra sterk når det viser seg at det ikke er noen voksne i rommet. Men at kunnskapsministeren begynner å snakke om 22. juli-kort, eller drar 22. juli-argument og så videre, og det tar 5-6 dager for statsministeren våkner og innser alvoret. Og man må dra ut i unnskyldning. Og det er derfor det blir mistillit. Men som jeg sier også med en gang, at den siste 11 dagene også viser at det er utrolig mye fint der ute. Leger uten grenser, 16 millioner, at man på tvers av partier står opp mot det. Bjørnar, som er en helt i stortingssalen, og
Miljøpartiet De Grønne, Kari Elisabeth og Audun, som har holdt fantastisk innlegg senest i dag i salen. Men også, altså, man kan mene hva man vil om KrF, men sånn når Knut Arild Hareide setter ned foten og sier alle de viktige tingene. Altså, det sånne lyspunkt, og jeg bare tenker på alle de høyre folkene som nå sitter og reagerer. Og jeg tenker at de der folkene der, de skal jeg snakke med i uken fremover. De skal vi passe på å snakke til også. De høyre folkene og FRP-folkene som ikke synes det her er greit. For det er sånn vi får samlet si, en bred nok front når vi skal snakke om å stoppe høyrepopulisme. Ja. Og som du nevnte, så tok det litt reaksjon på innlegget var ikke til å tatt ned med en gang, men at man begynte å snakke om 22. juli-kortet, at Listhaug først forsvarte det og så videre, og i de dagene der, hvordan bare for å ta hvordan var det SV, hvordan opplevde du stemningen på Stortinget, Kari Elisabeth? Altså, først var det jo en helg, der egentlig også de første reaksjonene begynte å komme, for dette ble lagt ut fredag kveld, og jeg tror for veldig mange, meg selv inkludert, som også på mange måter var berørt av 22. juli, så er det jo et spark i magen. Og sterke reaksjoner i starten. Vi diskuterte jo også hvordan vi skulle reagere. Audun sendte av gårde en kronikk i affekt, tror jeg man må kunne si. Men som vi etter hvert så også på Stortinget da, at manifesterte seg i et helt reelt og enormt viktig oppgjør med det hatet som lå til grunn for 22. juli. Og det har vært noe av det viktigste, i hvert fall for meg, gjennom de her dagene. Fordi på samme måte som det både har vært enormt mye skummelt gjennom de siste dagene, det synes jeg, synes også det var det i morges, når vi hørte pressekonferansen til i steg, og veldig mye fint, så har det også vært et sånt alvor. Og en oppriktig og en følelse av at dette var det på høy tid at ble tatt. Dette er bare starten på et oppgjør som må tas videre, som vi ikke er ferdig med. Og det var veldig fint at det ble tatt i stortingssalen, synes jeg. Det var riktig, ikke sant? Og at folk som jo har gått og har veldig sterke opplevelser knyttet til det, men også et litt sånn fellesskap blant partiene på Stortinget, og at det ble tatt. Og jeg må jo si at kanskje en av mine største, eller liksom det har vært mest både overrasket og skuffet over i etterkant av det, og i forbindelse med det, er at det er fortsatt i så liten grad en erkjennelse i partiene, særlig da i Høyre og FRP, av at det er det det handler om. Det handler ikke om at folk blir såret, det handler ikke om at folk blir leise, det handler heller ikke om spissformuleringer i en debatt, det handler om et dypt alvor, en dyp frykt og et dypt hat. Og det kan vi, og det bør vi forvente at alle står sammen om å bekjempe. Bjørnar, det har blitt delt de siste dagene med et bilde hvor du på valgnatta sa vi skal kaste Listhaug, eller sånt, var det ikke det? Eller vi skal få Listhaug til å gå, eller... så betyr det at du hadde egentlig bare ventet på den anledningen, og nå var, du var det bare å kjøre på det løftet, eller? Altså, hun har jo holdt på i mange år med det hun driver med, også senest nå for 11 dager siden. Så det var jo god grunn for at hun burde miste jobben for lenge siden, men det er klart det skjedde noe spesielt i den runden her. Først så var det egentlig liksom business as usual helt i starten. Hun kom med dette utspillet på Facebook. Det ble håndtert av statsministeren på den vanlige måten. Hun ville ikke valgt disse ordene. Hun ba FRP og Arbeiderpartiet om å slutte med denne kjeklingen. Hun, helt reelt, dette var Erna Solbergs strategi, altså hun holdt hånda si over Listhaug, som hun har gjort ved hver eneste anledning. Det tok veldig mange dager før Erna Solberg begynte å liksom innse den sånn monumentale feilen som var gjort av Listhaug, hvor langt hun hadde gått, og også rekkevidden av det hun faktisk påstod, som var at stortingsflertallet i bunn og grunn er terroristenes medløpere og en form for landssvikere. Det er kjernen, den politiske kjernen i utsagnet. Det er ikke retorikk, det er politikk. Og det valgte Erna bare å liksom legge sånn lokk over først, og egentlig legge skylda på Arbeiderpartiet. Først. Før
reaksjonen ute i befolkningen gjorde at Høyre etter hvert åpenbart skjønte at de hadde et problem I fanget, da, for å si det forsiktig. Og jeg tror at det var sterkere eller mer kontante reaksjoner der ute blant folk I starten, og så etter hvert så begynte det også å sive inn på Stortinget. Da vi la frem mistillitsforslaget vårt på onsdag ettermiddag, var det vel, så var det jo vi som gjorde det og startet det, og så kom torsdagen. Vi mobiliserte veldig mye støtte til det forslaget utenfor Stortinget. Så kom Listhaug til Stortinget og gjorde ikke saken så mye bedre for sin egen del, for det ble tydelig for alle som var der og som følte med at hun beklaget alt utenom innholdet I det hun la ut. Det var det viktige. Beklaget alt utenom innholdet, som politikk og som er farlig, som har farlige konsekvenser og som et farlig hat. Alt utenom det kunne hun beklage. Og så ble tydelig for alle som var litt I tvil, da, som kanskje tok det her for god fisk, når hun dagen derpå organiserte en blomsterseremoni, for det gjorde hun. Hun ba pressa om å komme til departementet, det vil si hun ga beskjed om at fotografer har adgang, ingen journalister, ingen spørsmål skal stilles, kun bilder skal tas av blomsterhavet som hun har fått, og brukte den anledningen til å takke for støtten til et budskap hun liksom beklaget dagen før. Ikke sant? Men husk at det såkalt anstendige partiet Høyre har altså I en hel uke terpa på. Jo, men hun unnskyldte seg jo, uten forbehold. Hun har kommet til Stortinget, hun har beklaget det. Hva det dere maser om? Senest I dag tidlig var dette budskapet fra Høyre, og da det fortsatt faktisk. Så de også velger, for de ikke dumme, de velger å se bort ifra den politiske kjernen I Listhaugs utspill. Og det alvorlig, men det også en vekker for alle oss som har kanskje hatt litt sånn... Jeg vet ikke, naive, godtroende tanker om Erna Solberg. Altså, det vi har lært av denne runden her at Høyres maktstrategi Sylvi Listhaug. Det å slippe høyrepopulistene løs I egen regjering for å sørge for at de sanker inn 15% av velgerne, og da må de ha Listhaug, det så vi I valgkampen, for å sikre at Høyre tilsammen med FRP får nok stemme for å kunne beholde regjeringsmakt. Det en viktig lærdom av den saken her. Så at alle som ønsker noe annet enn det, de må vekk fra Høyre, vel egentlig et av poengene her også, tenker jeg. Mari Skurdal, du jo journalist, eller du feature-redaktør I Klassekampen, og som jeg snakket om, så har det vært veldig intense og underlige dager. Og mistillitsforslaget fra Rødt fikk I prinsipp flertall, og Listhaug har nå gått av som justisminister. Det noe I denne prosessen som har liksom overrasket deg, og hvordan har det vært å følge det fra pressen? To spørsmål. Ja, det ganske mange ting som har overrasket meg de siste dagene. Vi har jo vent oss til å få hårreisende utspill fra Listhaug. Sånn at når det kommer et nytt rart Facebook liksom oppdatering fra henne eller hennes hjelpere så vender vi oss jo liksom på et eller annet vis til at liksom det kommer noe av en lav standard og et eller annet som lagt ut for å provosere. Og så klarte hun nå I denne det jo en strategi fra hennes side denne monotone enveiskommunikasjonen hun bedriver som ofte har falt ut riktig, og nå gikk hun det lille kneppet for langt. Da. Så kanskje det var den første overraskelsen. Hun håndterte ikke det formatet på samme måte som hun gjorde. Og så kom jo selvfølgelig reaksjonene, ikke sant? Dette, Erna Solberg håndterer det etter mitt syn veldig dårlig, med å begynne å si her må begge parter roe seg ned. Hun forstår ikke 22. juli-linken, eller vil ikke forstå den. Og så kommer jo selvfølgelig da hele på en måte stortingsballaden etterpå, da, for å si det sånn, hvor det faktisk ender med å bli mistillit mot Listhaug. Det overrasket meg jo også. Først kanskje egentlig det at Arbeiderpartiet
bestemt seg for å stemme for det etter torsdagen, det var jo noe dere ikke pleier å gjøre på den måten. Og så at Kristelig Folkeparti faktisk også kommer etter og uttrykker da det at de har ikke tillit til henne og åpner for å felle hele regjeringen. Og det virker jo som om de samtalene mellom Solberg og Hareide har vært såpass reelle at Solberg har skjønt at det er de villige til å gjøre. Og det, alt dette er jo ikke vanlig i norsk politikk. Dette er uvanlig. Og, ja. Men jeg synes jeg er enig med alle andre her at det har vært... Det viser også liksom styrken at man på et eller annet tidspunkt kan bare ta det helt alvorlig. Og jeg er enig i det at det har vært, noen sitter jo nå på Facebook og skriver det har vært spill fra AP-siden, det har vært spill herfra, derfra liksom. Men det store spillet her har jo vært liksom Espen Teigen og Sylvi Listhaug som sitter der og har hele tiden presset offentligheten, fortsatt med denne her... enveis kommunikasjonen gjennom Facebook hvor du aldri skal få svare på et spørsmål. Altså hun stiller ikke opp til intervjuer hvor ikke hun har full kontroll. Hun svarer ikke på oppfølgingsspørsmål fra pressen, så hun passer jo på mange måter inn i denne her nye monotone måten å snakke på som finnes hos en del liksom, høyrepopulister rundt omkring. Det er jo sånn politiske journalisten i Washington nå, de sitter jo og prøver å finne ut hvordan skal vi nå driver journalistikk, for vi har ikke kommunikasjon med det hvite hus lenger. Og det er litt det samme her, ikke sant? Vi må også tenke på hvordan vi skal dekke dette, for veldig fort så blir det jo til at vi sitter og avskriver hennes Facebook-e-poster, eller poster, og så får vi aldri stilt noen spørsmål. Så det må være en, for oss også da, kanskje en annen innfallsvinkel da, til hvordan vi skal gjøre dette. Men ja, det er en, det har vært andre dager nå, men jeg synes det har vært godt å se et stortingsflertall som har sagt så mye riktig og så mye alvorlig. Mm. Bjørnar, du hadde replikk på det med mistillitsforslaget. Hadde dere regnet med flertall, eller? Det visste vi jo ikke, når det alltid sånn situasjonen inne på Stortinget. Men det vi visste, og som vi jo merket før vi fremmet det og varslet det, var jo at vi fikk jo veldig mye spørsmål fra folk der ute om ikke vi skulle fremme det. Det var jo åpenbart at veldig mange hadde fått nok av Listhaug etter den fredagen. Det var sånn nokpunkt som ble nådd, hvor en del tenkte at nå får det på en måte være grense for hva en statsråd kan holde på med uten å bli stilt til ansvar for det. Og da tenkte vi at da får vi prøve å stille til ansvar for det hun faktisk sier og gjør som statsråd. Det må selv FRP tåle når de har makt og blir stilt til ansvar for uttalelsene sine. Og det tåler de jo ikke. Det har vi sett i dag. Den forestillingen som var i dag tidlig med den pressekonferansen og Dagsrevyen som var før i kveld. I det øyeblikket Listhaug blir stilt til ansvar for det hun selv står for og sier som minister, så er det jo ikke måte på heksejakt og knebling av ytringsfriheten når de altså møter motbør. Vi må bare stå fast ved at i et demokrati så må du som mektig politiker tåle å faktisk bli motsagt og bli snakket litt hardt til hvis du selv fyrer opp under livsfarlig hat. Da får du tåle å møte motbør fra andre, men det tåler ikke Listhaug. Da er det rett inn i offerrollen med en gang, og det er et interessant paradoks at de har snakket i altså egentlig 30 år, da, men i hvert fall hun kanskje litt kortere, om å kalle en spade for en spade, og brukt det som argument for å gå løs på grupper som er forsvarsløse. Altså folk på flykt fra krig og terror, minoriteter, dunket løs på dem, sagt hva de har ønsket å si om dem fra en mektig posisjon, og sagt når du får kritikk, du må tåle å høre at en spade er en spade. Ja vel, nå har vi forklart dem at en spade er en spade, og sagt at Listhaug fyrer opp under et livsfarlig hat. Og da er det liksom heksejakt, da er det ytringsfrihetsknebling. Nei, det er ikke det. Det er at majoriteten slår tilbake mot den høyradikale minoriteten, og det er pinadø på tide. Yes,
Ja, Martin, du tegnet også. Det var vel da Mari sa hun var overrasket over at AP støttet mislitsforslaget. Ja, du kan fortelle hvorfor dere gjorde det og ja, hva du tegnet for. Ja, nei, jeg tror folk skjønner hvorfor Arbeiderpartiet stemte for det. Men altså, når Arbeiderpartiet stemmer for mistillit, da er det alvor, for å si det sånn. Og det var jo ikke, det var jo virkelig ikke uten grunn. Jeg tror folk skjønner hvorfor, og Jonas og alle andre snakket mye om det. Jeg tror det var veldig bra at det ble satt en grense, og at utsagn og holdninger også fikk en konsekvens. Jeg så det man også skrev på Twitter i dag, altså, og uttalte seg med 100% enig i at det er jo faktisk på tide at man vurderer en statsråd sin egnethet til å være statsråd ut fra statsråden sine utsagn, og ikke bare ut fra stabbur. Altså det ansvaret som ligger på deg som statsråd. Nå har jeg veldig lave forventninger til Sylvi Listhaug sine bidrag i offentligheten. Men jeg må si noe som skuffet meg veldig i dag. Det var statsministeren sitt lederskap. Fordi etter at alle parlamentariske ledere hadde vært oppe, hadde gode innlegg, tydelige innlegg om en anstendig debatt, grense for debatten, så gjorde altså statsministeren sin beste for å relativisere alle utsagn og alle holdninger, og sa til samtlige parlamentariske ledere, alt fra liksom Marit Arnstad til Bjørnar til Audun, Jonas Gahr Støre, til at de burde kanskje gå hjem og se over innleggene sine en gang til, og ikke om ikke de også hadde sagt noe som var litt over streken i dag i stortingssalen, og dro frem et gammelt sitat fra en MDG-er i Finnmark fra 2016. Og det med å si, det er et skuffende lederskap, for i dag, bare for vi, og det her, det er litt det debatten handler om, i dag så hadde altså på slutten av debatten i Stortinget statsminister sjansen til å være en statsminister for hele Norge, til å ta til ordet for forsoning. Hun kunne ha gått opp på den talestolen og sagt, jeg er ikke enig i at det sitter høyrepopulister i regjeringen i Norge. Det hadde liksom alle vi akseptert. Det er en liksom legitim politisk debatt å ha. Men hun kunne også ha sagt at, vet du hva, vi har alle et ansvar for å bidra til en anstendig debatt. Jeg tror de siste ukene har vært krevende for oss alle, men det ansvaret for den anstendige debatten, det skal jeg og min regjering også ta. Det var ikke antydning til den type debatt i dag. Og derfor så mener jeg det, altså, noe av oppgaven fremover, det er jo faktisk å forvente, det var det Stortinget gjorde, flertallet på Stortinget har gjort nå, det er å sette inn foten for hva som er akseptabelt. Neste steget er å forvente politisk lederskap for å unngå at høyre ekstremisme, muslimhat, apehat, hva du vil kalle det, faktisk får lov til å vokse og bli legitimert av maktpersoner i ledende stillinger i Norge. Og der, Bjørnar, har jo vi og alle de andre partiene som har stått opp den her de siste ukene, en allianse, en NATO-allianse, en slags forsvarsallianse, som jeg ønsker deg velkommen inn i. Jeg er glad for å ha. Kari Elisabeth, du tegnet deg. Jeg vil på, hva tenker du også om det... Det er det altså. Kan det være at dere også har noen venstre ekstremister som er like ille i deres bakland? Altså, venstresiden har jo hatt det. Venstresiden har hatt venstre ekstremisme som har vært voldelig, som har vært farlig, og som vi har tatt et oppgjør med. Ikke sant? Der jeg mener at det venstre, der var det også venstresiden sitt ansvar å ta et oppgjør med det. Det er lenge siden, og det oppgjøret har vi tatt. Og derfor så lurer jeg jo på hva hun mener når hun også snakke om venstre ekstreme på talerstolen i dag. Og det er det vi etterlyser, ikke sant? Det er det oppgjøret, også fra Høyre, vi etterlyser overfor den høyrepopulismen og den høyre ekstremismen som finnes. Og det lyktes hun ikke med på noen som helst måte. Hun forsøkte ikke engang. Og det viser jo, som Martin er inne på, hvor svekka hun er, også i sin egen regjering, og hvor tett Høyre har bundet seg opp til, ikke bare Fremskrittspartiet som sånn, men også baklandet, og en velgergruppe der ute, som de har gjort seg avhengig av, og som de ikke klarer å ta et oppgjør med, og en velgergruppe som blir mer ekstrem. For det vi ser er jo at høyrepopulismen over hele Europa beveger seg igjen i en mer ekstrem retning, der ordskiftet flytter seg stadig lengre ut på ytterkanten, en mer ekstrem retning, og så flytter på en måte resten av det politiske landskapet seg etter det.
Og det ser vi på en måte tendensen til i dag da, når, når Høyre og FRP tillater seg det, og særlig oppsiktsvekkende er det jo med Høyre, og som jeg mener derfor var det som skjedde i dag viktig, derfor så var det en seier i det forstand at Stortinget sitt flertall sa tydelig fra om at det aksepterer vi ikke, det ikke greit, og det var enormt viktig, og så det på ingen måte sånn at vi ferdig med det, og det, det viste jo nettopp Erna Solberg sitt innlegg at de har fortsatt ikke forstått det, eller så vil de ikke forstå det, og de heller ikke i stand til å forstå den, den makten som, som Sylvi Listhaug på mange måter innehar da, overfor de grupperingene. Både det at hun et maktmenneske i forhold til å være en statsråd, en, et regjeringsmedlem, da du ikke et offer, da, da har du ganske mye makt og gjennomslagskraft. Men, men også den, den måten hun kommuniserer til de grupperingene, ikke sant? Når du hørte henne på selv, både på pressekonferansen i morges og på Dagsrevyen i kveld, så snakker hun fortsatt om at det vil være en katastrofe for landet hvis, hvis Støre tar over. Hun bruker ord og begreper som er, jeg mener er dypt bekymringsfulle, og som, som vi er nødt til å nettopp fortsette å snakke om og sette ord på, fordi det, det forteller en historie om at Arbeiderpartiet er farlig for Norge. Om vi må forsvares fra Arbeiderpartiet. Og det er kjempeskummelt, og det er veldig skummelt at Erna Solberg har gjort seg avhengig av den, den velgebasen der. Marie Skurdal. Nå hadde jo Listhaug en, en ganske spesiell pressekonferanse i dag morges, hvor hun påstod igjen og igjen at hun ble kneblet, og at ytringsfriheten sto i fare. Og jeg lurer på hun, om hun på en måte har skapt en slags martyr ved dette, som, som kan kanskje til og med gjøre Listhaug sterkere fremover. Eller hva tenker du om det? Altså hun er sterk i visse miljøer, men jeg tror vi skal liksom huske på at det som har skjedd i dag er at hun har mistet sin posisjon. I morgendagens politikksak i Klassekampen så brukte vi vignetten borgerlig kaos. Den, det er det det er som skjer nå. Altså Erna Solberg sliter med hele denne saken. Det å gå og holde, snakke på Stortingets talestol som hun gjorde i dag, det er ikke bra hverken for, for regjeringen eller for Høyre. Så det kan hende at Listhaug sin velgebase selvfølgelig blir sintere, mer aktivert, men de er ikke... De er tross alt ikke så mange da. Og vi skal ikke glemme at Fremskrittspartiet har fått 22,9% i valg i Norge. Der ligger det ikke i dag. Så dette er ikke, det er ikke en til en at dette er en seier for henne. Men det er selvfølgelig litt vanskelig for oss å stå og se på en person som midt i en storm står sånn som henne. Altså, snakker om at hun har sett ondskap etter denne uka, at Jonas Gahr Støre er farlig. Altså, dette er helt ekstreme uttalelser, og det blir vi jo skremt av. Men vi må liksom lene oss litt tilbake, tenker jeg, så må vi se på hun har mistet sin posisjon. Regjeringspartiene, altså Venstre, er det ingen som har snakket med på siden på noen uker, og hvor er de, for å si det sånn? Ja. De som skulle farge denne regjeringen, ja, hvordan var det igjen? Det er ingen som husker det nå. Og Høyre, jeg tenker liksom at det Martin Henriksen sier er veldig viktig da, at han sier det har vært stemmer i Høyre som ikke, det er stemmer i Høyre som ikke liker det som har skjedd nå. Dette er ikke, det er ikke brei enighet i Høyre om den linja som de ligger på, og kanskje heller ikke liksom Solbergs håndtering av det, at ikke det går an liksom å strekke ut en hånd på tvers av det politiske landskapet. Og jeg har tenkt på det, vi snakker ofte om polarisering i politikken, og da tenker jeg kanskje vi skal liksom tenke at det finnes én pol. Listhaug-polen er der oppe liksom, og de andre står sammen. Så, ja. Ja, jo. Fint sagt, og jeg må også bare kommentere det, at jeg synes det er ganske fint å se dere her, alle tre, eller, og at det virker som, jeg synes at venstresiden, eller opposisjonen, som det også kan hete i det,
har liksom spilt hverandre godt da, at dere har det har vært gøy å se at man har samlet seg om, om denne saken, men vi begynner å runde, går slutt for tid, så jeg tenker vi skal ta en runde hvor alle skal få avslutningsinnlegg, og da er løpet dere kan si noe om liksom hva som skjer fremover, hvordan kan vi på en måte bekjempe høyreradikale krefter i best, på best mulig måte fremover, fordi det er jo en høyrepopulistisk vind over hele Europa, og veldig mange venstrepartier og venstresidefolk som på en måte stiller seg det spørsmålet i land som Frankrike, Italia, ja, egentlig alle, USA, Polen, Ungarn, og så videre og så videre. Så, og ikke alle har helt fått det til heller, så hvordan kan vi på en måte gjøre dette fremover og stå sammen mot disse mørke kreftene? Vi kan jo, skal begynne med deg og bare gå bortover. Går det bra? Ja. Ja, nei, altså, i hvert fall det første da, er at vi må lære oss å kjenne igjen en seier når vi vinner en seier. Det tror jeg er litt viktig. Fordi det er typisk, det er symptomatisk at når veldig mange i dag tidlig først så annonsering av avgangen på Facebook, og så Listhaus veldig harde retorikk i talen sin, ble litt redd, ikke sant? Og tenkte, har vi skapt en martyr? Er hun sterkere nå enn hun var før? Og det viser at det egentlig finnes et flertall som har blitt drevet på defensiven av de høyreradikales knallharde retorikk og strategi. Såpass mye at man ikke kjenner en seier når vi faktisk vinner en seier. Altså, Listhaug måtte gå som statsråd. Det er ikke et tap for oss. Det er en seier for oss. Og da er vi på damen på, ja, og da... Da må vi komme oss på offensiven. Og når vi kommer oss litt sånn over på tåballen og ikke så mye på her da, så må vi tenke litt grundig gjennom hva som er en effektiv strategi da, for å bekjempe de høyreradikale og høyrepopulistene. Og der er det i hvert fall det ene jeg tenker er viktig for å få dem ned og mindre oppslutning og vinne flere folk for vår side, det er å få på dagsorden de konfliktene, de interessesakene som samler et flertall for venstresida. Og det vil si at vi må få opp konfliktnivået i andre typer saker enn bare de som Listhaug ønsker. Sånn som jeg mener både SV og Rødt var flinke på i valgkampen å snakke om forskjells-Norge, kampen for utjevning, kampen mot velferdsprofitører, akkurat her og nå, kampen for råderett over vannkraft- og energipolitikk. Fordi, både fordi det er ekstremt viktige spørsmål som betyr veldig mye for landet vårt i mange, mange tiår fremover. Altså det å beholde og gå tilbake til en viss, i hvert fall, et visst nivå da, av likhet og gå vekk fra klasseskillene. Kjempeviktig i seg selv, men også fordi at det er spørsmål der Sylvi Listhaug og høyrepopulistene ikke har noe å komme med overfor folk flest. For de er jo på side de med velferdsprofitørene. De er jo på side med EU og Brussel. Og de er for skattekutt for de rikeste. Og dette er altså standpunkt som ikke er veldig populære ute i det grunnfjellet som kan på en dårlig dag stemme FRP og bli dratt mot det partiet fordi de er enige i andre sider av politikken til det partiet. Så vi må få opp de konfliktene. Og da må også Arbeiderpartiet velge side, altså med fagbevegelsen, med sine egne ordførere, industriarbeiderne og mot Brussel. Da er det lettere. Og så er det andre som kanskje er vanskeligere, og det er å det skal bare nevne stikkordsmessig, for jeg har ikke så god svar på det. Så det er mer sånn til diskusjon da. Men det er at vi også må, vi kan ikke bare ikke ta debatten. Det er for vi skal iblant ikke ta debatten. Vi skal iblant ikke hoppe på Listhaugs neste provokasjon. Det skal vi. Ikke alltid hoppe på det. Det kan være dumt. Men vi skal også ha egne gode svar på spørsmål om inkludering, spørsmål om kulturkonflikter, religionskonflikter, og ha gode, solidariske svar på det, så at vi kan gå inn i de debattene der også med ryggen rak og vinne de debattene overfor FRP. Og et stikkord der er jo at når de snakker om ghettoer, sånn som de snakker om i Oslo, svenske tilstander, så skal vi få fram at det handler om faktisk klasseskiller, arbeidsledighet
ungdom som ikke har fritidstilbud, og få de tingene inn i diskusjonen for å få vekk denne kulturkrigen som FRP trolig bare tjener på. Så der det noe å hente. Takk. Martin? Ja. Først vil jeg si at det at Listhaug gikk av som statsråd, jeg klarer ikke å føle det som en seier. Litt fordi at jeg veldig skremt av de tingene hun sa, men fordi at for meg så det også mye større enn det. Og jeg må bare legge til en, jeg mener vi ikke skal snakke alt for mye om hun Listhaug og la seg henge opp i det, men altså, jeg må si en ting om hun. Fordi at nå sier mange at jeg er veldig redd når hun kommer tilbake til Stortinget, for den maktpolitikeren Listhaug snakkes det om. Listhaug har altså vært statsråd i over 1600 dager og nesten ikke fått politisk gjennomslag. Fordi hun ikke har forstått Stortinget. Hun har ikke forstått hvordan man får politisk flertall. Og jeg tror også noen av løsningene ligger jo i å få fram hvor mye det du egentlig leverer til de som har stemt på deg. Hvordan resultater har du skapt? Som landbruksminister så hadde hun flertallet mot seg alt. Som justisminister og innvandringsminister har hun nesten ikke gitt å få med seg flertallet på noen ting som helst, og har vært vara på Stortinget i 3 måneder, så vi vil se hvordan det går. Men nå kommer til en politisk debatt der hun må gå inn og levere på saker også, som jeg synes vi skal, kreve av henne. Og så det sånn at det åpenbart mange politiske saker som man må være tydelig på å ta opp. Det veldig mange folk i USA, i Europa, i Norge, som vi ikke forstår godt nok. Da sier jeg Arbeiderpartiet, men jeg mener egentlig altså hele sentrum-venstresiden. Mange vi ikke snakker godt nok med. Det en utfordring, men og vi vil ha flest mulig av dem til å stemme på oss, ta politiske løsninger, men jeg også veldig opptatt av at hvis vi sier altså at det handler om saker, ja, men husk på at vi har hatt mange tøffe politiske debatter, altså der har det vært tydelige fronter mellom høyre og venstre siden, også der høyre ekstremisme, høyre populisme i Norge faktisk har økt i løpet av den tida. Så jeg også opptatt av at det handler både om saker, det handler om, jeg mener vi må forske mer på ekstremisme. Hvorfor blir folk ekstrem, radikal? Justisdepartementet har et latterlig lite forskningsbudsjett, for eksempel. Det veldig få prosjekter på ekstremisme. Det handler om skole, det handler om forebygging, det handler om alt det. Men så handler det også om at hvis vi mener at vi trenger en anstendig politisk debatt, og det en av virkemidlene for at vi ikke skal ha vekst av høyere ekstremisme og høyere populisme, så skal vi kreve lederskap av Erna Solberg. Vi skal kreve ting av høyere FRP, alle som deltar i debatten, men det stiller også krav til oss selv. Jeg mener for eksempel det at hvis de her høyre folkene som reagerer på det her, FRP-folkene som reagerer på det her, det flertallet som der ute, og får overbevise dem, da stiller det krav til oss selv også. Ja, vi har tatt oppgjør med venstre-ekstreme, voldelig venstre-ekstremisme. Men jeg mener, da må vi liksom passe på å og si ifra, sette inn i foten også når ting uakseptabelt på vår egne side. Jeg mener at hvis vi skal komme til kjernen i høyre ekstremisme, eller ekstremisme, radikalisering i all sin form, så kan vi ikke leke addiktiv leken hver gang vi snakker om Sylvi Listhaug. Det er ikke om å gjøre å være tøffest, morsomst, frekkest mot Sylvi Listhaug, både fordi at jeg vil ikke at statsministeren sånn som i dag skal få noen ekstra poeng og gå ut og si, og se hva de sier på andre siden, og se på hva de sier der. Alle er liksom like ille. Nei, sånn det ikke. Men også fordi at vi skal komme til renske bort alt det der og komme til sakens kjerne. Hva det som er høyreekstremt? Hva det som er galt i akkurat det utsagnet man kommer der? Ikke gi statsministeren ekstra penger. Og fordi at jeg mener jo at for det første mener jeg at Sylvi Listhaug er svak på sak. Og for det andre så mener jeg jo at en debatt om både de politiske sakene, men også en reell debatt, et reelt oppgjør som vi ikke har tatt i Norge med holdningen bak 22. juli, må føres på en annen måte enn gjennom det jeg litt populistisk kan kalle for adjektivleken. Og det er den type debatter Sylvi Listhaug, høyre ekstreme, høyre populister er veldig dårlig på. Tusen takk. Da Kari Elisabeth. Takk. Altså, jeg tror Martin og Bjørnar er inne på viktige ting her, og vår oppgave blir både å opptre samlende, vil være en oppgave å få debatten til å handle om de politiske sakene. Samlende, fordi jeg tror at de siste 11 dagene har vist oss for en fantastisk engasjement
og flott folk vi har i Norge. Og det viser jo for det første at det ikke sånn at flertallet støtter Listhaug på noen som helst måte, men også at folk liksom sier ifra. Det ikke sånn at folk flest i Norge tenker at, eller bare så liksom, klarer ikke å følge med i den politiske debatten, eller liksom bare lar de her ekstreme uttalesene gå, liksom, at man bare legger det bak seg. Nei, man reagerer. Man sier ifra, og der i ligger det enormt mye kraft, og det ligger også enormt mye som vi må ta med oss og bære videre da, som politikere, og som skal på en måte nettopp ha med oss folket i det vi gjør, og lytte til det. Og så det også sånn at det folk som stemmer på FRP og Listhaug, og folk som stemmer på Høyre, som burde ha stemt på de her partiene her, og vi må klare å nå ut til de også. Og det liksom, det mener jeg et selvstendig mål. Hvis du har lyst til at venstresiden skal vokse og forhindre at høyresiden vinner valget igjen, og forhindre også at høyrepopulismen vokser, så må vi klare å nå ut også til de. Og da skal vi både være samlende, så skal vi snakke om de viktige sakene som nær også i folks inn i liv. Da skal vi snakke om de økonomiske forskjellene som vokser. Da skal vi snakke om miljøproblemene. Da skal vi snakke om de utfordringene som de opplever i sine liv, og som jo har gjort at så mange folk i andre land da, har mistet trua på politikken, eller har mistet trua på venstresiden, fordi at de har opplevd at de partiene ikke har klart å ta de problemene på alvor. Det må vi gjøre. Og det en enormt viktig oppgave for oss fremover, å lykkes med det, og gi de folkene en stemme. For det liksom håpløshet da, som også nettopp gir næring til den ekstremismen. Og så tror jeg, ikke sant, at det når debatten dreier seg om kultur, når debatten dreier seg om religion, identitet og verdier, så det ekstremt splittende, og det gir næring til ekstremisme og populisme. Fordi folk går liksom, det skaper en helt egen debattklima. Og det tjener høyresiden på mange måter, fordi da får de ikke oppmerksomhet rundt de store utfordringene i folks sine liv, de store utfordringene som vi sammen står overfor, som høyresiden ikke har gode svar på. Men det også ikke sånn at folk blir voldelig i debatter som handler om klimakrisa på en måte. Men du ser det i sterke identitets- og kulturdebatter. Og det skal vi ha med oss. Samtidig som vi også skal reagere veldig sterkt når sentrale politikere går over grenser. Og det mener jeg at vi gjorde denne gangen. Og det en seier. Akkurat det en seier. At det samlet stortingsflertallet reagerte så sterkt. Det var enormt viktig, og det skal vi bygge videre på. Så det egentlig litt sånn, det ikke alle svarene, men det tror jeg litt sånn retninga for det veien og det arbeidet som vi må sammen gjøre fremover. Ja, da lar vi pressen avslutte, faktisk. Fra. Helt feil. Ja. Hva kan vi gjøre som bedre enn Europa? Ja, ikke sant. Jeg tror jo at Norge står, vi har et annet politisk klima enn Europa, tross alt, for vi har noen partier som tar ut en del av de konfliktlinjene som høyrepopulismen næres av i Europa. Vi har andre partier enn Le Pen junior, som vi har nettopp blitt kvitt, hva de sier, som tar ut en del av distrikt og sentrum, periferidimensjonen. Vi har andre typer partier som ser kanskje klassemotsetninger som det ikke finnes i en del andre land lenger. Så Norge ser litt annerledes ut. Vi er litt heldigere stilt, tenker jeg, tross alt, selv om det kanskje ikke har vært opplevd sånn de siste en og en halv uka. Men hva vi skal gjøre annerledes, jeg tenker i hvert fall en ting som altså, Sylvi Listhaug går nå og i pressekonferansen sier det er helt umulig for henne å forstå hvordan den posten kunne knyttes til Arbeiderpartiet 22. juli. Og da tenker jeg, vi kan ta det litt på alvor. Vi kan tenke, kanskje, hva om det er sant? Hva om det er helt umulig for henne å forstå det? Og en del av hennes støttespillere. Da tenker jeg at da har man jo også en jobb å gjøre i å fortelle, hva var historien om 22. juli? Hvem var offre? Var det det brede demokrati? Eller var det Arbeiderpartiet som er da kalifatets representant i Norge? Altså det finnes jo lange fortellinger om dette i Breiviks manifest i alt dette her.
det ikke, men hvis det sånn at folk går rundt i Norge i dag på høyre sida og tenker det skjedde noe da, men egentlig må vi passe oss for islamistene og deres støttespillere, da mener jeg det en pedagogisk oppgave for landet vårt å lære opp borgerne våre i å forstå hva det var som egentlig skjedde og hvilket tankegodt som gjorde det mulig. Og så tenkte jeg bare at vi har jo nå, ja ok, nå har Sylvi Listhaug gått ut av regjering, men for en bred venstreside, for en opposisjon på Stortinget, så jo ikke målet å kvitte seg med en statsråd. Det jo å kvitte seg med alle. Så det må jo være oppgaven fremover. Ja. Og da vil jeg bare legge til, nå tok jeg mikrofonen. Men bare for å følge opp det som Skurdal i Klassekampen sa da, hvis vi skal bekjempe høyrepopulismen, så trenger vi jo faktisk at folk organiserer seg i partier til venstre i politikken. Så det jo noe man tenker litt på. Vi som her og der hjemme, og blir med i et parti da. Det en veldig god idé hvis man ønsker å styrke venstre sida mot høyre sida. Da var det jeg ville si. Ja. Tusen takk til panelet. Tusen takk til alle dere som kom. Det var helt overveldende. Da debatten fortsetter her i kveld. Den fortsetter rundt i på andre barer og andre steder i de ukene som kommer, antar jeg. Takk for oss, og takk til arrangørene.